Hei alle sammen. Nå har jeg snart jobbet i Norsk Revmatikerforbund i 5 måneder. Snart 5 måneder, og det er et fantastisk sted å jobbe, og det skjer veldig mye spennende ting. Blant annet den prosessen vi har igangsatt nå, hvor vi anmoder dere om å ta og diskutere på fylkesårsmøtene rundt omkring i landet, hva dere ønsker å bruke ressursene deres på. Vi har sendt ut en anmodning om å diskutere om det er hensiktsmessig i ditt fylke eller i din region å ha en fylkessekretær. Og fylkessekretæren, den er en viktig bærebjelke i mange fylker. Tidligere var det kanskje sånn at fylkessekretæren også gjorde mange tillitsvervoppgaver. Det ønsker vi ikke lenger at den skal gjøre. En fylkessekretær skal være den kontinuiteten som virkelig er der og hjelper lokallagene med å skape masse aktivitet, synliggjøre dette, hjelpe til med rekrutteringsprosesser og også stabile finansieringsprosesser. Men det er deres valg. Det er dere som må se om dette er behovet i deres fylke. For det er sånn at vi har ikke muligheten til å finansiere dette over det nasjonale budsjettet lenger. Så her inviterer vi til en delingsmodell. Noe over det nasjonale, noe på fylket og litt grann på det lokale. Hvis vi lykkes og har tro på denne modellen her, så er jeg helt sikker på at vi klarer å skape et attraktivt, moderne og en slagkraftig samfunnsaktør ut av NRF, som vil stå sterkt i fremtiden. Og det laget der, ja, det har jeg lyst til å være med på og jobbe for. Håper du har det også.